Så skal vi ut i det fri, for Dario Colonia skulle være det store trekkplasteret under motbakkeløpet Oslos bratteste, men sto i stedet på toppen av Tryvannsbakken for å unngå skader. Nå lukter han nemlig VM-gull. 850 motbakkeelskere kjempet seg oppover de gjørmete bakkene i Oslos bratteste, med hele 204 meters stigning. I målområdet ventet Dario Colonia med en vond legg og tok imot. I made a skating interval up to the Tryvann here. Well, it was also a good training. Han tok ikke sjansen på å stille midt i VM-oppkjøringen, og ville i stedet være best mulig rustet for duellen mot Petter Northug. It's my goal also to win here a gold medal, and for that I have also to beat him, yes. Jeg tror både Petter og Dario og egentlig Markus Hellner er tre store favoritter. Alle tre ønsker sterkt å vinne. Dario er en av de. Jeg tror han har en kjempegod sjanse til å klare det. Northug is a big favorite, and I think he will be the man to beat also next year.